Jeg heter Terje Nygaard og skipper på MF Kragerø. Den her har vært det siden 2005. Den 44 meter lang og 12 meter brei. På 995 bruttotonn. 1800 hester. Trøster frem og bak på 350 hester på hver. Passasjerkapasitet 350. Den er bygd i Riga, men den er utrustet på Ås Mekaniske i Molde. Den er, kan være krevende i vind på grunn av konstruksjonen eller utformingen med høy, mye overvann og lite under vann. Ja, vi har jo to radarer da, og kartmaskin, og ja, det er vel det som er her. Overvåking av maskin og dekk, og manøvreringssystemer da på begge brovingene, pluss i midten. Den går her i Kragerø-skjærgården med, ja, 8 anløpsstier, tenker jeg. Jomfruland, Bomøy, Skåletøy, Langøy, Tåtøy, Skåtøy og Stappestad. Det er jeg som skipper da, og så har vi maskinsjef, og så matros. Og så har vi styrmann, han luringen der. Det er Ivar Hagen, og jeg er maskinsjef på MF Kragerø. Vi går i Kragerø-skjærgården, og jeg passer på maskinen og det tekniske ombord. Vi har en MAN BMW på 1250 kW. Den er dieseldriven. Ja, her har vi kontrollpanel i maskinkontrollrommet. Her overvåker vi maskineriet og starter og stopper og gjør alt klart. Og da, når vi har startet det meste her og gjort det klart, så kan vi overføre kontrollen herfra og opp til brygga. Da tar de over her, og så kan vi følge med her da, hva som skjer. Den største maskinen som står i midten her, det er hovedmotoren. Det er en 8-sylindra hovedmotor. Og så på siden der var det to hjelpmotorer som vi bruker til å lage strøm. Kjører en, og så en står standby. I tilfelle det skjer noe med den ene, så overtar den andre. Så da har vi strøm hele tiden. Og så har vi jo styremaskin som styrer roret. Vi kjører fra brua. Og så har vi jo startluftkompressor her, som produserer luft og start- og bomotoren og diverse instrumenter og sånn. Nei, sommeravåret, da er det jo mange andre her da. Nå er vi jo midt nord. På vinterstid så kjører vi jo mest av veiene. Her kommer en steinbåt inn i og ned til Valberg og Litangen og Snekkevik da. Men, så det er store kontraster. Du ser jo selv at ikke det ikke er noe videre småbåter her nå.